Hei, velkommen til videoblogg. Tenkte jeg skulle lage video i dag I stedet for å skrive hva jeg har gjort, eller fortelle. Opp, 10 minutter før bussen gikk. Stresset ikke, faktisk. Jeg var litt chill. Jeg stresset ikke så mye, egentlig. Så var det da fra skolen. Halv skoledag I dag, igjen. For det at den andre halvdelen av klassen som jeg ikke på, skulle ha natursfag I siste timen, og det skulle ikke vi ha. Og så hadde vi studietime. Så jeg slapp altså halve skoledagen og kunne ta tidligbussen hjem. Det ikke dårlig. Så spiller Sims hele dag. Ja. Ser litt på TV. Men hva man skal si? Klager på kvaliteten til et webkamera. Alltid bare prekat skurret her. Ja. Må vel bare leve med det. Tja. Hva man skal si? Skal jeg laste ned litt musikk til PC-en, og så skal jeg remixe det, og så har jeg sikkert dele det med dere på bloggen senere I kveld, hvis jeg orker. Kommer man på. Jeg bruker å være sånn veldig gira på å gjøre en ting I 10 minutter, og så det gir opp. Men kanskje jeg bare skal begynne da før den gir oppfølgelsen, ja. Så vi får snakkes.